Ta 20 minutter du etter at dessen hun vil Gunleif Olsen tja tepi ut vår større. Det ringte oss utja hvor i hetta skulle være rett kort. Ta 20 minutter du etter at dessen hun vil Gunleif Olsen tja tepi ut vår større. Det ringte oss utja hvor i hetta skulle være rett kort.